Hei og god søndag. Jeg har nettopp kommet hjem fra TV 2, nyhetskanalen, med avisrunden hvor det blant annet var mye fokus på voldtekt. At over 500 kvinner har anmeldt voldtekt de første 4 månedene i 2016. Det er voldsomme tall, men mørketallene er fryktelig mye større. Jeg ønsket å understreke på TV 2 at det nå må vi slutte å innskrenke kvinnens frihet for alvor. Det er mange menn som er farlige for kvinner. Menns vold mot kvinner er et folkehelseproblem. Det er mannens frihet til å banke kvinnen, til å voldta kvinnen, som nå må innskrenkes. Og dette må vi snakke om. Vi må dreie holdningene i retning av hva som er akseptabelt i et moderne samfunn. Min krimheltinne Vilma Lind er opptatt av dette. Hun etterforsker og forsøker sammen med sitt team å bekjempe fysisk og psykisk vold mot kvinner, men også mot menn. Begått av menn, men også begått av kvinner. Vilma Lind er en moderne kvinne. Jeg skriver atypisk krim. Jeg går ikke dypt inn i hodene på gjerningspersonene eller ofrene. Det er fordi politiet driver etterforskning, ikke forskning. Mine krimbøker har et politiblikk. Du er med på innsiden og får en unik kunnskap i fiksjonsform. Derfor så er det så gøy å kunne fortelle at Vilma Lind har fått en egen nettside. Den er rykende fersk og heter vilmalind.no. Der presenterer jeg Mørke hjerter, Bare et barn og Den rykende ferske gudmoren. Alle tre ble bestselgere bare etter noen dager i salg. Det forteller meg at Vilma har livets rett. Hun er antageligvis den mest populære krimheltinnen akkurat nå, så får vi se om vi greier å holde det slik. Om det kommer flere fantastiske krimhelter, så gjør det ingenting. Men jeg er stolt av nettopp min krimheltinne. Ta gjerne et besøk inn på vilmalind.no. Kom med forslag til utbedringer, synspunkter på hvordan siden er. Og så kommer jeg etter hvert til å røpe noen skikkelige, kule ideer jeg har. Men det kommer ikke akkurat nå. vilmalind.no. Håper vi ses der.